Hallo, velkommen til denne demonstrasjonsvideoen om blogg I flere språk. Dette Ole Christian Hornes, og jeg skal nå guide dere gjennom denne runden. Først skal vi se på min blogg her. Den har jeg allerede oversatt. For lesere som leser bloggen, så det greit å få teksten på sitt eget morsmål. Her sånn så ser dere at det en funksjon som vi kan da bytte språk. Og da ser vi at vi fikk artikkelen her I engelsk I stedet for. Switche tilbake til norsk. Og samme artikkelen på norsk. Og dette sånn, det kan du gjøre på din blogg også. Det jeg tenkte vi skulle gjøre nå, det at vi skal gå gjennom en blogg jeg har her, som kun på norsk. Den har ikke noe engelsk oversatt versjon. Det dette her, eller den om blogging. Det en sånn blogg som jeg har laget med litt sånn tips og litt forskjellig om å komme I gang med blogging. Så nå skal vi oversette denne til engelsk. Så det første vi gjør, det å gå inn på dashboardet. Dette her kan du også gjøre på din blogg. Så vi går inn på dashboardet her, og så ser vi på en sånn funksjon som vi har installert her, som heter VPML. Det står da for WordPress. Multilingual. Så det første vi må gjøre, det å sette opp hvilke språk vi ønsker at denne bloggen her sånn skal være I. Da velger vi language der. Så må vi velge hvilke språk bloggen I dag. Og denne, akkurat denne her jo på norsk, så det blir liksom standardspråket for denne bloggen. Og så velger vi tilleggsspråk etterpå. Vi trykker på Next. Og her kommer en hel herskare med forskjellige språk. Og det klart, man kunne jo tenke seg at man ville hatt den I fryktelig mange språk. Men det blir jo ganske mye jobb å oversette da. Så det jeg tenkte, det at vi skal være litt edruelig her. Og så velger vi engelsk I tillegg da. Hvis det noe, hvis du har kompetanse, eller noen av oss du kjenner har kompetanse til å oversette til flere, så kan man legge til flere her etter hvert. Men nå skal vi ha denne på engelsk og norsk. Ok? Så da trykker vi Next her. Og så må vi sette en del opsjoner. Det første hvor du har den der language switcheren, altså den der kontrollen som jeg viste deg I sted, hvor du velger. Og vi putter den her foreløpig default sidebar. Og her sånn så kommer det opp et eksempel på hvordan den her ser ut. Her har ikke vi satt opp noen menyer enda, så da får vi se. Vi kan da velge enten sånn eller sånn. Liste med språk eller en meny. Ja, så et avsnitt her hvis ikke alt oversatt enda. Så kjører vi bare skip language på den da. Og så skal vi ha noen flagg. Det alltid fint med flagg. Da kom det et norsk flagg her, og så et engelsk opp ved siden her. Her kan vi da ta bort. Ja. Det greit å ha alle disse tre på. Og så kan vi da velge om vi skal ha en sånn I futteren også da.
nede I bunnen av bloggen. Det skrur jeg på her. Kan jeg velge. Og så det da noe som heter Post Translation Links. Den viser da, hvis jeg setter på den, så viser den da under at denne posten også tilgjengelig I et annet språk da. Ok, så det kan vi jo ha. Dette kan du gå inn og endre etterpå hvis du vil ha det annerledes. Ok, så trykker vi finish på den. Så da har vi fått opp en status her at vi har engelsk og norsk bokmål. Og så kommer en viktig greie da. Og det hvilken eller hvordan adressen egentlig på URL-en til bloggen vår skal se ut I de forskjellige. Og den første opsjonen forskjellige språk I direktorier. Her ser du at det her kommer adressen til bloggen I standardspråket norsk. Og så kommer det en sånn EN etter på engelsk. I dette bloggsystemet her så anbefaler vi å bruke denne varianten. Denne her ikke tilgjengelig her enda. Og den siste varianten sånn, den ikke så gunstig å bruke, fordi at søkemotorer og sånt, de liker ikke så godt sånne varianter som det. De liker mye bedre enn varianten her. Ok. Så vi trykker bare apply på den. Og så det dette her var vi gjennom I sted. Og dette her. Ja, default admin language. Jeg velger det som default. Velger her. Og så kommer da hvilke poster som skal vises da. Og da kan man velge da om bare de oversatte skal vises. Eller alle. Og hvis da vi viser alle, så viser den da oversettelsen hvis den finnes, eller så viser den I det språket på ellers. Så her kan vi jo kjøre den foreløpig, så lagrer vi det. Skjul språk, det en mulighet vi kan gjøre hvis vi setter I gang med et prosjekt og skal oversette en hel site til et nytt språk, så kan vi velge å skjule dette her sånn, og så det ingen som da ser den oversettelsen før vi helt ferdig, og så kan vi ta vekk det krysset etterpå. Men foreløpig så bryr vi oss ikke om dette her, vi bare kjører på sånn som det skal være. Ja, den her kan jo være grei. Så det da spørsmål om hvordan vi skal håndtere hvis det da kommer inn en engelsktalende person og skal lese denne bloggen her sånn. Skal han da... Skal vi da automatisk vise bloggen I engelsk? Ja, det kan vi gjøre. Ok. Og den der alright, for da kan søkemotorene se at det forskjellige språk her. Og så skrur jeg på den der, og så får vi en sånn liten lenke nede I futteren. Ok. Så da har vi satt opp språk på den sånn. Og
her under VPML så har vi da en rekke forskjellige valg, og vi skal gå, det ikke alle vi trenger å bry oss om her, men det I hvert fall et par som viktig da. Så hvis vi nå går på Translation Management, det du liksom administrerer. Ok? Så viser dokumenter norsk bokmål. Her kan vi da velge hva vi skal få opp I den lista her. Oversatt til engelsk. Og da kan vi velge her om vi skal ha alle som ikke oversatt enda. Eller bare de som trenger oppdatering. Alle de som I gang med oversettelse. Eller bare de som ferdig oversatt. Ok, vi kjører den versjonen der. Ok? Så her kan vi da filtrere på forskjellige greier. Innlegg eller side. Ok? Det litt engelsk og norsk her sånn, men etter hvert så kommer dette her til å bli mer uniformt da. Ok? Så vi viser den. Og da... Ja, får vi I grunn opp det samme. Her har vi da en post som da ikke oversatt enda. Slik kommer du I gang med en ny blogg. Og så ser vi at her en sånn varseltrekant som indikerer da at den ikke oversatt enda. Alright, så vi markerer den her. Og den inneholder da 834 ord. Et dokument, og da spør vi liksom, da skal vi sende dette her til en oversetter. Og her har vi ikke satt opp noen oversetter enda, så det må vi gjøre. Så trykker vi der Manage Translators, så legger vi til en. Og så skal vi ha da fra, vedkommende oversetter fra norsk til engelsk. Og vi velger da en lokal translatør, og det I tilfelle meg selv. Så når du gjør dette så kommer ditt navn opp da. Du kan opprette flere brukere på bloggen din, hvis du skal ha noen andre til å oversette sakene da. Og her det da en muligheter for å få satt bort hele oversettelsen, hvis du ønsker det. Få da en profesjonell oversetter til å oversette. Men det koster jo penger da. Men å gjøre det selv gratis. Ok, så vi tar Add Translator. Og så har jeg, hvis du holder da musa over navnet her sånn, så kommer det opp en sånn. Her kan du da velge Language Pairs. Og da kan du da velge at vedkommende også da kan oversette fra engelsk til norsk da, hvis det skulle være aktuelt. Sånn. Nå har vi satt opp translatøren. Så da går vi tilbake igjen her. Trykker vi på den igjen. Og så sier vi at vi skal oversette dette her. Vi skal bruke lokal translatør. Og vi velger en translate by. Og så sender vi dokumentet til deg selv. For å oversette det. Alright, så da har vi gjort det. Så da går vi ned på Translations. Og her det også mulig å sette opp et filter da. Med alle. Da det Available to Translate. Her kan du da fra hva som helst til hva som helst. Og da har vi den her. Slik kommer du I gang med en ny blogg. Ok. Waiting for translator status på den. Så hvis vi nå trykker på edit her, så kommer vi da inn I en skjerm som viser titel, body, og her kan vi se hvordan den her ser ut på norsk, kategorier og så videre. Så det vi må gjøre da, det jo først å ta titelen da, den skal oversette. Og da kopierer vi den norske,
Slik kommer du I gang med en blogg. This is how you start a new blog. Ser at det titeln. Translation finished. Og så har vi selve bodyen på den her da. Her kan vi også kopiere den fra norsk. Her sånn. Man trenger ikke å sitte inn I dette verktøy her og skrive alt sammen. Det man kan gjøre, det at man kan da kopiere teksten over til et annet dokument, og så kan man da bruke stav og kontroll og forskjellige sånne ting. Jeg synes det innmari kjekt å bruke en tjeneste som heter Grammarly. Det da en tjeneste som da kan sjekke grammatikk og stav og kontroll og alt mulig. Så hvis jeg da går gjennom og så... Ja, jeg kan ta... Det litt bilder og sånne gjennom der sånn, så jeg kan ta også... Og kopiere litt og litt her. Så kopierte jeg den med Apple C. Og så tar vi den teksten her. Så bytter vi ut den. Og så ser vi det at vi har mistet en lenke her. Så da går vi inn der, og så putter vi da den på en lenke der. Humlesite.com. Sånn. Legg til lenke. Den hadde vi også I halvfete, da trykker vi sånn. Der. Og så hadde vi der, bytte ut den, og så hadde vi et avsnitt her, da vi bytter ut den. Der. Der. Sånn. Der. Da tar jeg et avsnitt for avsnitt det der. Og så du kan selvfølgelig ta alt sammen I en greie, og så kan du da ordne med overskrifter og sånn etterpå. Men jeg gjør nå dette her sånn nå. Der. Her ser vi at den teksten som var på norsk, den passer ikke helt med sitsen da, så da bytter vi ut den med en helt ny en, så får vi redigere den norske etterpå. Skal vi se. Så har vi der. Der. Og her ser vi at vi har litt sånn punktnummerert liste her med tekst, så da hvis den ikke da på plass, så der så tar vi bare og limer inn hele det avsnittet der. Og så ser vi på hvordan dette ser ut på norsk her. Og så tar vi her. Så har vi da en sånn liste med sånne ting. Nå skal vi ta og lage det om til en nummerert liste. Sånn.
Og da var vel det det hele da. Der. Ok, da krysser jeg oversettelse ferdig. Og så scroller vi ned her sånn, og så går vi på kategorier. Og alle disse kryssene her må krysses av for at vi skal få lov å krysse av det siste, og det at vi da ferdig med oversettelsen av dette dokumentet. Da lager vi den. Da kan vi gå hit, og så kan vi se hvordan det ser ut på bloggen. Der. Det ser jo ganske fint ut det da. Og så har vi languages her. Norwegian bokmål. Det virker med en gang. Alright. Så da får jeg bare ønske lykke til. Hvis du har lyst til å få flere språk på din blogg også, så det bare å kjøre I vei. Det mange flere funksjoner her sånn, som vi kan gå litt I dybden på. Det hadde jeg tenkt å ta I en senere video. Men så langt så har vi den. Så vi kan se om den lenken virker også. Ja, det gjør den gitt. Der. Så bra. Skal vi prøve norsk? Skal vi se hvilket språk det ble på den der? Ja. Det jo greit. Den står på engelsk da. Alright, det var det hele. Takk for meg.